Vi tok oss turen innom Låme i helga, og her var det veldig mye action å se. Ei som syntes det var spesielt artig, var Sofie Bestvoll, som til tross for mangel på pallplass, syntes det var veldig artig å delta på stevnet. Jeg syns det har gått ganske bra. Jeg gjorde en ganske teknisk bra løp og persa ganske mye. Vi svømte 100 fly og 200 bryst, og dette er ikke noe av mine favorittøvelser, men det var veldig artig. I tillegg så tok vi oss en prat med Audun Mannvik, som er en av trenerne i Bodø svømmeklubb. Vi spurte han om hvordan han syns det har gått i dag. Vi hadde en kjempestart på stevnet, og alle mine svømmere og Janne Søra fra Bodø, de har gjort sinnssyke prestasjoner. Masse personlige rekorder. Nye rekorder, 20-30 sekunder på sånne her øvelser. Helt fantastisk. Jevnt første 50, så han er sånn. Da vi spurte Audun om hvor høyt de satsa på dette stevnet, så var det liten tvil om at han har stor tiltro til klubbens utøvere, og at han håper at de kom videre til storstevnet i Oslo. Ja, vi satser jo på å få svømmere med til OM, for vi har noen som er riktig gode i sin årsklasse, rett og slett, så vi satser på å få dem dit.